Denne bilen kommer til å endre nordmenns oppfatning av elbiler. Nye Mustang Mach-E har en unik kombinasjon av lang rekkevidde, god pris, masse spennende nye teknologier og et smashing design. Og under her skjuler det seg noe som er kjempesmart. Oppi her har vi et bagasjerom, en såkalt frunk, som rommer hele 100 liter. Det er vaskbart og dreneringsbart, for det er en propp i bånd, så du kan skylle det rent. Og det er superfint for klissvått barnehagetøy, møkte støvler, sandete håndklær eller andre ting som du helst ikke har lyst til å ta inn i bilen. Her kan du se at nye Mustang Mach-E har de samme signaturbaklysene som resten av Mustang-familien. Og den har også en veldig romslig bagasje. En annen ting som er spesielt med denne bilen, det er at den har ikke noe dørhåndtak. Du kan bruke telefonen din, mobilen din, som nøkkel, og da er det Bluetooth-tilkobling. Når du nærmer deg bilen, så skjønner den at det er du som kommer og låser opp bilen for deg. Så kan du åpne døra med å trykke på knappen og åpne opp. Hvis du har glemt telefonen din hjemme eller den har gått tom for strøm, så er ikke det noen krise. Du kan fortsatt låse opp bilen med å taste inn en kode her. Inne i bilen er det nesten ikke knapper. Du har et stort instrumentpanel på 10,2 tommer og en svær skjerm på 15,5 tommer. Enkel tilgang til alle menyene. Du kan bruke touchskjermen eller du kan bruke denne enkle kontrollen her. Og så har du så klart en Mustang-logo på rattet. En ting som er kjempekult med denne bilen, det er at den tilpasser seg deg. Etter hvert som du bruker den, så lærer den deg å kjenne, og du vil oppleve da at den utvikler seg over tid i forhold til deg og dine bruksvaner. Det beste med denne bilen, det syns ikke. Det er pris og rekkevidde. Det er ikke mange som kan gi deg en toppmoderne familie-SUV til under 500 000 med opptil 600 km rekkevidde. Og i tillegg så er det en Mustang.